Du synes jo alle slags hjelpeverktøy er fantastiske. De er det. Lurer på hvem det kan være? Det er oss, tante Minni. Hei, Mari. Og hei, Kari. Skal vi hjelpe deg å lage noe i dag? Vi lover å ikke gjøre noe galt. Det håper jeg. Jeg tenkte akkurat at det hadde vært fint med to hjelpere i dag. Kjempefint! Minni, du kommer aldri til å tro det! Gikk det bra med deg, Dolly? Det går kjempebra. Gjett hvilken berømt filmstjerne som akkurat nå er på vei til butikken din. Pauline Puddel! Ja! Og jeg har lovet at Pauline skal få anledning til å shoppe helt fullstendig uforstyrret. Hei, Dolly! Ah! Beklager dine perlene. Der er hun! Hallo? Velkommen til butikken, frøken Puddel. Dere må hjelpe meg. Jeg skal ta imot bjeffende hundprisen om mindre enn en time. Og jeg trenger noe litt prangende å gå med. La meg vise deg noen glitter. Hva var det? Jeg var lovet å få shoppe helt fullstendig uforstyrret. Liker filmene dine? Selv de dårlige. Får jeg autografen din? Ikke nå, Kokolisa. For nå skal Minni vise Pauline Puddel noe helt spesielt som hun har laget. Det vil jeg gjerne få se. Jeg kaller den diamantdrysset. Pass nå! Jenter? Unnskyld, frøken Puddel. Jeg kom hit for å finne et prangende antrekk, men det var tydeligvis veldig dumt av meg. Men frøken Puddel, hvis du venter... Vente? Jeg kan ikke vente et minutt lenger, for jeg må komme meg til en prisutdeling for å motta en veldig spesiell pris, som bare blir gitt til veldig berømte filmstjerner, noe som jeg faktisk... Hva har de gjort for noe? Jeg tror de er inne på noe. Jeg ser strålende ut. Dere er utrolige. Hvem? Minni Mus, så klart. Ja, der gjorde vi det igjen, Minni. Som jeg alltid har sagt, Dolly, ingen business er som sløyfebusiness.